Kong Frederik og dronning Ingrid av Danmark kom til Oslo en gråkald februarvåren og ble hilst velkommen av stramme gardister. Kong Olav og prinsesse Astrid tok imot kongeparet, som allerede var hilst velkommen til Norge av kronprins Harald, som gikk ombord i kongetoget på skistasjonen. Utenfor Østbanen var det mange blide ansikter som lyste opp i vinterdagen, ikke minst en stor kontingent av dansker bosatt i Norge. Og folk sto tett i tett langs kortesjens rute fram til slottet. Frederiks første handling var å besøke minnesmerket over fallende frihetskjempere på Akershus. Festningskommandanten, oberst Leif Sunde, tok imot de to monarkene der. Dagen etter var det besøk i museene på Bygdøy. Ved Kon-Tiki-huset ventet major Knut Høgland, som selv var med på Kon-Tiki-ferden, for å ta hånd om de høye gjester. Det var litt av hvert de sjøsynkyndige monarkene ville ha greie på, og også dronning Ingrid var interessert i detaljer, så det ut til. Utenfor vikingskiphuset veiet det danske og det norske flagget, og under omvisningen der fikk det kongelige følge sakkyndig veiledning av professor Bjørn Haugen og førstekonservator T. Sjøvold. Senere på dagen var det lunsj i Oslo Rådhus, der formannskapets medlemmer var vertskap, med ordfører Brynjulf Bull og varaordfører Rolf Stranger i spissen. Hvert tusen representanter for statlige, offentlige, danske og norske embeter var til stede under lunsjen. På Bristol var det mottagelse for dansker bosatt i Norge. Den danske ambassadøren, Alex Mørk, hilste kongeparet, og så trykket kongen og dronningen mer enn 1200 danske hender i den timen mottagelsen varte. Kong Frederiks siste besøk under Norges oppholdet gjaldt NATO-kommandoen på Kolsås.